Hvis du som meg sliter med dårlig selvbilde, dårlig selvtillit, du ser ned på deg selv, du tenker hvem jeg er, hva jeg er verdt, hva er vitsen med å eksistere? Du er kanskje til og med langt nede, sliter psykisk og sliter med å komme deg ut av denne onde sirkelen med vonde tanker om deg selv. Men vit at det finnes håp. Men hvordan, tenker du? Hvordan skal du komme deg ut av det? Vel, det er rett og slett sånn at når du kommer så langt ned, så er det bare én ting som gjenstår. Det er bare én ting som kan redde deg. Selfies. Ok, folkens. Velkommen til en ny video. I dag skal jeg ta en titt på en video som Silje la ut. Sant? Silje la ut en video. Den heter 10 tips til å ta den perfekte selfie. Den titelen snakket jo til meg umiddelbart. Jeg klikket kjapt, men så innså at her er det potensialet. Silje har 10 tips, så kan jeg lage min egen bedømming. Funker den? Funker de her 10 tipsene? Fordi jeg sliter, folkens. Selfie-gamet mitt er ikke der det kanskje burde være. Så tenker jeg, nå skal jeg ta disse 10 tipsene, så skal jeg se om jeg klarer å steppe opp selfie-gamet mitt. Så kan du også være med på reisen med meg, så ja, jeg tror du bare ser videoene. Hei alle dere, og velkommen så mye tilbake hit. Som dere ser i titlen, så skal vi i dag snakke om 10 tips jeg har til dere om å ta selfies. Jeg har tatt en del bilder av meg selv gjennom min tid. Det jeg vil fram til med disse tipsene her, er jo ikke at dere skal føle at dere ser forferdelig ut på bilder og trenger masse hjelp, og så videre. Nei. La oss håpe det ikke går så langt. Det første tipset jeg har er å øve på vinkler. Vinkler? Jeg tror ikke jeg har gradskiva tilgjengelig. For jeg kan 90 grader. Du har 0 grader der. Det burde jeg kanskje ikke gjøre på film. Hvis dette er 0 grader, eller dette er 0 grader, for kun dette kan være 0 grader, og så går du opp dit, og da er du 360. Og når du kommer, nei, da, kødder du? Du har 0 her, og så har du 90 der, og så har du, 180 her, og så er det 270, da som er ned. Og så, når du kommer tilbake igjen, 360, for da har du gått hele veien. Det er 360 grader i en sirkel. Skulle hatt gradskive. Jeg vet ikke om jeg... Det er ingenting galt med å sitte hjemme og sjekke hvilken vinkel som ser best ut for deg. Noen ser veldig fine ut nedenifra opp, andre ser bedre ut ovenifra og ned. Noen ser bedre ut fra den siden, andre ser bedre ut fra den siden. Noen ser ikke bra ut når man tar bildet rett på, sånn er det bare. Dere må hjelpe meg. Hvor ser jeg finest ut? For å si at noen er ikke fin rett på. Er jeg fin nå? Eller er jeg fin underfra? Er jeg fin nå? Hvordan vinkel er best, folkens? Kommenter i kommentarfeltet. Er denne vinkelen bra? Er det bra vinkel, folkens? Dette er 0 grader, og så kan vi gå til 90. Får vi den opp til 90? Jeg vet ikke hvor bra vinkel det var. 270 grader var en veldig lite smigrende vinkel. Som regel så ser man jo den, ja, når gamle menn sender bilder til mindreårige jenter, men ja, jeg tenker vi lar den være. Rett vinkel. Jeg ville tatt og sjekket hvilken side du synes er finest av ansiktet ditt, og om det er finest når du hever haka litt og tar bildet litt nedifra, eller ovenifra og nedover. Øv, øv, øv og øv. Høres ut som det er en sånn fotballtrener som bare sånn: ok gutta, vi får ingenting gratis her i dag. Hvis vi skal klare å nå toppen, så må vi legge ned innsatsen. Det er hard trening hele veien. Du vet at en ordentlig idrettsutøver, det er 1000 timer. 1000 timer minst må du legge ned for å komme på et OK nivå. Så 1000 timer, 10 000 timer, vet du hva? Fuck it, 100 000 timer. 100 000 timer med øving med vinkler og speil og lys og sånne ting. Da, først da, når du oppnår en decent selfie. Så ikke kom her og bæs, sant? Hvis du skal se bra ut, da må du øve, ok? Øv, øv, øv. Min fine side er høyre side, altså denne siden. Ikke den. Er det bare jeg som på en måte ikke ser forskjellen på de bildene? Eller sånn, jeg ser jo at det...
Det her er nesten som, du vet, sånn bakpå Tom og Jerry-kjekspakken. Da var det sånn her finn fem feil. De kunne være vanskelig. Den her er jo enda vanskelig. Hva er feilen der? Hvis hun bare hadde satt den grønne haka på det andre bildet, så hadde det vært sånn her, ok, greit. Et lurt tips kan være å sjekke hvilken vinkel smilet ditt ser best ut fra, om det er den siden eller den siden. Hvordan vinkel ser smilet mitt best ut, folkens? Ser den best her? Her? Eller her? En annen ting som kan være greit å ha hvis du har lyst til å ta dritbra selfies, er å skaffe deg et ringlys. Det var dette jeg frykta. At hun skulle be meg om å skaffe meg en masse ting som jeg ikke har. Jeg har jo ikke... Jeg har ikke ringlys. Sorry. Jeg har jo en... Jeg har kanskje ikke ringlys, men jeg har... Oi. En god gammeldags... jeg vet ikke hva det heter. Det er jo en ring oppå toppen. Hvis vi liksom velter den over... Opp. Her var det varmt. Sa kjæringen og spiste brød. Blir det bra nå? Kan jeg... Er det en bra selfie? Er det bra? Viktig med lys? Ja. Jeg tror jeg har sett den. Oi. Ja. Jeg tror jeg lar den være. Jeg er veldig glad i en sånn typ litt sånn overeksponert vibe over bildene mine. Overeksponert? Jeg kan fikse det i post. Så der, dette bildet er fint, sant? Men nå er det enda finere. Ja. Mitt neste tips er at det fineste lyset du kan få tak i er dagslys, eller lys utenifra. Nå har jo jeg sånn her sånn at folk ikke skal drive og se inn. For det er jo sånn passe kleint. Hva gjør vi ikke for skjønnheten, eller hva, Silje? Fint det. Nå, dette er jo ikke kleint i det hele tatt. Er jeg finere nå? Jeg er liksom ekkelt, for jeg ser alltid etter folk. Det tar meg altså videre til mitt neste tips, som også ligger innenfor dette med sollys. Fordi når det er direkte sollys, så kan du leke mye med skygger i ansiktet ditt. Sollys kan gjøre så mye gøy med bildene dine. Du kan få skygger på akkurat riktig sted. Leke med skygger? Det... Liker tanken på det, skal vi se. Får jeg kule skygger i ansiktet nå? Der, kanskje? Får jeg kule skygger? Jeg ser liksom ikke, så jeg vet ikke om de her skyggene blir kul, men... Ruff. Hvorfor skygge? Skygger er gøy. Dagslys er fint. Men akkurat nå så driter vi det. Har du en dag der du føler deg superfotogen og har lyst til å ta bilder, men du føler deg litt bleik? Det er mange dager der jeg bare våkner opp, og så bare... I dag føler jeg meg fotogen. Men å, ser du forskjellen? Nytt ikke å være fotogen hvis du er bleik, liksom. Så. Hvis du ikke har tid til å vente 6 timer på at selvbrenningen din skal sette seg, og at du skal dusje den bort, så vil jeg anbefale dere å gå til innkjøp av en typ sånn bronze shimmer, som det er veldig mange merker som har. Min er fra Loving Tan, som jeg har vist dere før. Enda et produkt. Bronze shimmer. Ok. Hva koster en sånn her da, Silje? Bronze. Shimmer. 300-400 kroner. Nei. Og det er en slik brunfarge som dere bare smører på og tar bilder med den, og så går den av i vask, så den går av igjen med vann. Vel, jeg har en idé. Det er mulig vi kan finne en vei rundt det. Vent litt. Skal vi se. Kødder du? Jeg er tom for noe godt i. Nei, hva er... Nei. Hva er det for noe? Mjodelka. Ok, så jeg bare har lyst til å si at jeg på ingen måte sponset av Mjodelka, men det er et produkt som kanskje kan brukes til det samme. La oss se hva hun gjør. Jeg bruker ofte den, og det hender også at jeg ikke bruker den på hele kroppen engang. Jeg tar den bare på de områdene som skal synes på bildet. Det funker veldig, veldig, veldig bra. Ja vel. Hva er det vi vil utheve da, tenker vi?
Som Silje sa, vi tar litt grann på de områdene der du der det trengs, skal vi si. Vil du vise seg her? Nei, det er kanskje ikke det. Litt mer, kan koste. Oi. Det var veldig flytende. Hva i alle dager? Dette er jo etter en dårlig dag på taco-buffet. Ja, det er bare å smøre på da, skal vi se. Smøre det greit sånn utover, sånn at det blir sånn... Noen av de kremene, spesielt Mjodelka, er jo litt sånn av den flytende sorten. Den gjør det den skal. For fy. Den er veldig flytende. Vi kjører på med litt... Sånn, vet du, da er det bra, sånn. Så litt mer der oppe, tror jeg, for det... Ja. Jeg pleier å ha litt sånn poser under øynene, spesielt når jeg kanskje ikke har sovet så mye. Så fint å få et produkt som er såpass bra som Mjodelka, som kan... Noen ganger er jeg ikke sponset, men det er veldig bra at de på en måte tar hånd om det for meg, da. Det er veldig takknemlig for akkurat det. Du bare får litt sånn jevnt utover her, så... Så blir nok bra. Og det beste med Mjodelka er at når du er ferdig med å sminke deg, bare slikker av fingrene. Noen ganger er jeg ikke sponset, men Mjodelka hit me up. Det blir litt gris, men litt gris må man offre for den perfekte selfien. Neste tips er noe jeg skulle ønske jeg visste mye tidligere, og det er at en ting som er like viktig som vinklene på ansiktet ditt, er å vinkle skuldrene og bruke kragebena dine. Ja, kragebeina mine, det er jo... De er vel kanskje ikke fremhevd like mye som de kanskje skulle ha vært. Så da er det noen gang frem med Mjodelka. Så for at jeg skulle få fremhevd kragebeina, så måtte jeg ta på meg en annen skjorte som er litt mer sånn... Ja, som lar meg fremhevd kragebeina. Men det er ikke nok, så vi må... Peise på meg litt mer Mjodelka, det... Oi, det var kanskje litt mye der, ja. Men da tar vi bare litt på kragebeina, sånn at de vises ordentlig. Så sa jo Silje at dette skulle funke. Dette har nok potensialet til å bli den beste selfien jeg noen gang har tatt, tror jeg. Kragebeina mine også er... Altså, hvis ansiktet mitt er bleikt, så er i hvert fall kragebeina mine bleikt, for de ser ikke så mye dagslys. Ja, jeg vet ikke hva en sånn pakke med Mjodelka koster, men det ser ut som den er... Ser ut som den er polsk, eller tjekkisk, eller noe sånt. Så jeg regner jo ikke med at den koster så mye mer. Jeg kan i hvert fall nesten garantere at den er billigere enn de fleste bronze shimmer du får kjøpt ute på markedet. Så det kan anbefales nok en gang, ikke sponset, men ja, jeg er bare ærlig. Jeg tror det her er nok. Jeg tror det begynner å bli greit. Vil du ikke sløse med Mjodelka? Ja. Er definitivt en ting som jeg merker at guttene på en måte flyr litt rundt hun som viser frem de beina her. Vent! Guttene flyr rundt! Har jeg gjort en stor feil? Jeg er faktisk ikke tiltrukket til menn. Jeg sier ikke at det er noe galt at menn er tiltrukket til meg, men det er liksom... Jeg vil jo heller at kvinner skal være tiltrukket til meg, men... Ja. Det blir en bra selfie i hvert fall, så... Neste tipset er vel egentlig ikke et tips, det er mer en informasjon til dere om hva disse beauty-gurusene gjør for å få bildene sine helt fantastisk fine, og det er at de bruker 3 ganger så mye sminke som du kanskje ville brukt. Det får da være grenser. 3 ganger så mye Mjodelka. Skal vi gå dit? Ja, da var det bare å gønne på med Mjodelka, da. Da er det vel bare å... Litt mer Mjodelka, så blir jeg vakker. Nei. Ja. Jeg tror kanskje vi bare stopper her. Jeg tror denne spøken har gått litt for langt nå. Jeg vet ikke om selfieene mine kommer til å bli bedre nå. Jeg vet ikke om dine blir det heller, uansett om du bruker... Bronze shimmer, eller Mjodelka, eller ringlys, eller whatever, sant? Bildet. Og er du stygg, så er du stygg. Og jeg tenker, kan du ikke liksom bare være fornøyd med sånn som du ser ut, i stedet for å holde på sånn her? Du er vakker sånn som du er. Noe sånt. Jeg gidder ikke. Jeg bare lagde denne videoen litt på tull. Shoutout til Silje Jaren.
Shoutout til Silje. Jeg prøver ikke å pisse på henne eller noe sånt. Det er bra video, hun er flink. Hun lager masse videoer, så sjekk ut hennes kanal hvis du har lyst til å se mer... Mer beauty-greier. Hun er flink. Bare ta mitt ord for det, hun er flink. Med det, takk for at du så på. Hvis du liker sjokoladepålegg, legg igjen en like. Hvis du ikke liker sjokoladepålegg / kroppspress, legg igjen en like. Og abonner for mer. Kommenter hva jeg skal gjøre neste gang. Takk for at du så på. Takk for maten. Snakkes. Hva er det jeg gjør? Jeg har jo bæsj i ansiktet. Ok, gæren.